Vi I Romsdal, Norges Tirol. Det heimen til Molde fotballklubb rett bak her. Vi skal møte to av de mest spennende spillerne I Eliteserien. Ok, da vi her med de to av de beste frisparkføttene I, ja, I landet. Jeg vil ikke dra lenger enn det. Ja, så kan vi vise meg litt I dag. Har dere sett mer skytte I frispark, eller? Husker du meg som frisparkskytte? Se her, da. Det var ikke dårlig. Det var ikke så verst. Ok, men skal vi teste ut, da? Ja. Ja. Å, fy faen! Oi! Satan for en effekt du får over der, altså. Fy faen, det en døye, altså. Oi, I helvete! Hva går jeg? Satan! Dette en optimal treff? Ja, den fin. Hæ? Det mål. Yes. Satan! Åh! Ja. Faen, du treffer jevnt nå! Faen, jeg trodde kanskje du kom til å gå der I! Fy! Hva så hemmeligheten? Det medfødt? Det mye trening? Jeg tror det mye trening, altså. Jeg tar ikke frispill lenger, ja, men... Du gjør jo det. For spør nulla. Ja. Nei, jeg stiller meg bak det. Det mye trening, mye tarping. Det noe forskjell på skuddteknikker nå, kanskje? For meg så det viktig å ikke safe, da. Å skyte gjennom ballen. Trykke gjennom ballen og treffe, få et ordentlig treffpunkt. Og så liker jeg å treffe med tåbenet. Og så alltid se på keep, da. Se, hvis han står midt I mål og du har frispark nærme, så det enklest å bare legge han I keeperhjørnet. Men det jo viktig at man finner sin egen teknikk-knapp her. At du øver mye. Og, det utvalget med teknikker som kan få frem. Så, men jeg prøver jo å være så like Ulland jeg kan. Ja, det liksom det som malen blitt her oppe nå. Ja. Så det bare å finstudere, Eirik, og da har du ingen fasit ja. Rett ved siden av det hver dag. Ja.